Hei sammen, det er meg, Jenny. Jeg er skikkelig teit, fordi jeg har bursdag i dag, og jeg tenkte å vlogge. Nå skal jeg ta dere på skolen. Vi begynte litt senere i dag, så jeg har tid til å se på sånn YouTube. Dear Patrick, how's it going? I know that it's been a little while since I wrote you, and I know that you're oblivious. Nå er jeg på bussen. Jeg har lastet ned en episode av Riverdale på mobilen min, så jeg skal se på den hele veien til skolen. Vi ses på skolen. Nå er jeg på skolen, og jeg har med meg to isteflasker og begge til meg selv. I går så filmet jeg skapet, hva vi har i det skapet, så dere skal få se det nå. Med plakater på kyss. En kilometer. Det er djupt, så det går ganske langt inn med nudler. Og så litt kaffe. Og kopper, og sure. Jeg ga ut godt. Dunjen, du redder dagen min. Jeg er ferdig med matteprøven. Det gikk ikke så veldig bra. Jeg klarte ikke noen ting på hele del 1. Don't do this at home. Or at school. Jeg har stjålet den. Sorry, det går jo fint. Ok, nå skal vi på doen fordi vi skal sende fyr på hendene mine. Der og da trodde jeg det var en veldig god idé. Hånden min skjelver. Nå stinker det brent her. Jeg tror det begynner å gå litt for langt. Ja, vi har 3 minutter. They ask you how you are, and you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you... Ah! Det er ikke vondt nå, da. Da har du brent deg, Jenny. Har jeg? Ja. Jeg tror vi har lært at vi ikke skal leke med flammer lenger. Nå skal vi se film. Det har egentlig vært en ganske chill dag, uten at jeg brant hånden min og hadde matteprøve. Oh, Jenny. Og så etter dette så skal vi hjem. Vi er ferdige å se på film. Og jeg grein. Vi kom nesten legit hjem. Og her. Jeg fikk den nå, Theodor. Jeg får ikke åpne den før sånn 16, 17, 2, 3 timer. 18.30 og nå klokken 16.30, tror jeg. Så skal vi spise pizza og kake. I love kake. Vi tok nettopp 2 polaroidbilder, og det var de eneste 2 bildene jeg hadde igjen på kamera. Åh! Vi kan være lilla for i dag. Gaven til Jenny. Vi skal se. Det er ikke noen big deal. Nei. Her. Vi tar av. Nå er klokken 18.33, og vi venter på pizzaen. Nå er jeg opptatt. Jeg sa jeg skulle spise alle kakene. Da får vi noe til magen. Hva er det for noe? Nei, det er bare ett lys. Du skal ha 17. Jeg hører noe hva jeg sier dette. Så dere har. Jeg ligner på New Yorker. Nå sitter disse på YouTube-videoene mine oppe, så vi er nede. Jeg tenkte jeg kunne vise hva jeg har fått til bursdag igjen, fordi noen folk synes det er litt gøy å se på, og jeg synes det er litt gøy å se på. Og det er ikke for å skryte, det er bare fordi... Så da skal jeg vise. Jeg har fått penger og sånt. Utenom det så har jeg fått det jeg fikk av familien til kjæresten min. En kopp med avokado på, og den rosa. Og så fikk jeg en håndkrem med avokado på. Og så, det heter snackpinner med avokado på, men jeg skal ta de opp i avokadoplantene mine. Og så fikk jeg favorittgodteriet mitt. Og så fikk jeg enda en sånn pose med kinda samme type godteri. Det er samme type, men... Men den har jeg spist. Og så fikk jeg et duftlys som lukta av vanilje. Som en bødig lukte. Og av Theodor så fikk jeg en klokke. Det er en hybrid smartwatch. Så fikk jeg de her. Ja. Everybody, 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 ever
Av mamma og pappa så fikk jeg kamera jeg filmet med. Det er også julepresang. Det er bursdagsgave og julepresang. Jeg vil bare si at etter bursdagen min så fikk jeg to gaver til. Jeg vil bare vise det. Jeg fikk denne sekken her som er fra merket Dickies. Så fikk jeg en genser, og så kjøpte jeg sko til meg selv med noen av bursdagspengene mine. Jeg er veldig takknemlig for alt jeg fikk til bursdagen min. I'm 17, dude. Tusen takk for at du så på denne videoen. Jeg håper min dårlige video var en video. Ah!